alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er vi her med en first impression type ting. Vi skal teste ut den her. Det er Babyliss Paris Twist Secret. It's a secret. Det her er da en sånn tvinneflette ting. Det står ikke bare på engelsk her, så jeg er ikke helt sikker på. Quick and easy braids, står det. Så det blir fint. Det følte med litt grann sånn småting i esken. Vi kjøpte også en sånn ekstra pakke med litt sånn bånd og litt sånn fancy ting som kan flettes inn i flettene. Alt det her kjøpte vi på Lefdal i Bergen, når vi var og besøkte Thea Grim i høst. Selve Twist Secret-tingen kostet 80 kroner, og den her kostet 20. Så det var også gærent. Så da kjøpte vi det, for vi hadde lyst til å teste ut da, vet du. Jeg tar ikke sjansen på å gjøre det her på meg selv, så jeg skal nå få inn min modell for dagen, nemlig Pia. Hallo! Sitt ned. Da skal vi begynne. Det her har jeg aldri gjort før, så vi får se hvordan dette går. Men det er i hvert fall da to sånn, de røde her skal håret dyttes inni. De går sånn opp, sånn. Så dytter du da håret inni der, så da holder Pia den så lenge. Vet jeg ikke hvor tjukt den greia skal være. Men vi prøver. Tar vi enden av håret inni der. Da, det her blir litt rart. Og ned. Så sitter den for å holde den. Ja. Så tar vi da en bit til. Det er liksom, det virker jo ut som det her skal liksom hjelpe å lage forskjellige frisyrer og sånne ting da, så det kan jo være morsomt å se hva vi får til. Og hvis vi får det her til å funke, så kan vi jo lage en hårvideo med den her etter hvert også. Nå er det jo bare en sånn first impression, først og fremst, heter det først og sist, hadde jeg på å si. Haha! Haha! Da har vi hår inni begge to her. Så står det da i bruksanvisningen på esken, så står det at, ja, hva står det? Du skal først ta den ene veien, og så må du ta den. Ja, først så skal du sette den på 1. Den lille knappen her. 1 er da oppover. Så tar vi den på 1. Hei! Det skjer ting! Her går det. Når man er fornøyd med det, så tar vi på 2. Sånn. Og det er nedover. Og det er nedover. Hei, hei! Og så drar vi litt utover, gjør lugger det. Nei. Og så løsner vi håret derfra. Ja, hva gjør vi? Han er litt sånn drar der, ja. Det har blitt en litt sånn klump som ikke er så fin. Men det driter vi. Det følte med tydeligvis to sånne små strikker som jeg fant her, ellers så var det bare noe som band ting sammen, men jeg bruker det til å, vanligvis når jeg har lagd sånne frisyrer som det her, hvis jeg slipper den nå, så går den opp. Det har i hvert fall skjedd med meg før, når jeg lager sånne ting. At den ikke sitter sammen. Hæ? Ok. Sorry. Men det gjorde den jo her. Snasen. Da lager vi en på andre siden, folkens. Det står også at man kan bruke den her til å lage sånn armebånd og sånne ting, så tydeligvis er den ikke bare for hår, da. Kjekk litt, kjekk litt. Da, hvis du døtter oppover. Nei, andre. Ned. Teamwork, teamwork. Det eneste er at jeg synes det her virker som, det virker jo tungvint, er ikke det? Det virker jævlig tungvint. Ok, så var det en. But it's funking. Ja. Og så to. Lugger det? Nei. Åh, så fint da. Ok, hvis du strammer litt for mye, så lugger det litt. Ja. Altså, på en eller annen måte så har han klart å stikke av fra den ene og nå satt seg fast til den andre. Men da visste du. Da skal jeg hjelpe deg med noe, Gro. Ja, nei, sånn her, ja. Sånn. Ok, det gikk ikke like bra på den siden, men det var mest fordi jeg ikke følte med på hva jeg gjorde. Det også skulle vi snu den, for det at han tvinnet den veien, ja. Er jo litt dumt. Han skulle tvinnet den veien på grunn av, det er jo naturlig veien som håret går, holdt opp til. Ja, det er sant. Sånn. Men vi har en strikk her, så skal vi se hva vi kan få til av frisyret her.
Og det er jo også da sånn at når hun hadde delt hår i to, da, så kan du ta med noe sånn der av de trådene og sånt som følte med her, ikke sant? Og så kan du få litt sånn effekter tvinnet inn da. Eller så kan du bruke de her til å lage armbånd. Vi fikk med sånne små greier, sånne klyper, spenner, som jeg da skal tenke at jeg skulle bruke til å feste. Ja, det blir litt rart akkurat der. Så det jeg gjør er at jeg bare tar opp litt av håret her, og så setter jeg den fast der. Dette skulle virkelig ikke være den vanskeligste delen. Ja, kanskje ikke det mer til det, jo. Jeg har bare tatt for mye hår. Vi gjør det i stedet. Vi fester de to sammen. Sånn cirka halvveis baki her. Da sitter faktisk den spenna ganske bra fast. Så da fikk vi satt dem sammen. Vi har nå gått inn for å liksom eksperimentere litt her. Så med en sånn lusespenne så har jeg festet en sånn, et av de bånda som vi fikk med i håret til Pia her oppe. Og så skal vi se hvordan det her går. Jeg er ikke sikker på om det er sånn her man gjør det, men vi prøver. Så da har jeg festet to sånn, og så snurrer vi den sammen. Vent litt, jeg tror jeg må legge den litt, tror jeg. Men hvorfor går den sammen nå da? Jeg har tatt den på én. Den begynte å tvinne seg sammen før jeg egentlig var klar. Sånn, da tar vi dem sammen. Sånn. Jo, altså, de gikk jo sammen, men altså, den syns jo veldig, den spenna jeg har der nå. Men jeg tenkte jeg skulle ta det sånn og... Ja. Sånn, ja. Da ble den ødelagt. Nei, for den går opp. Jeg skjønner ikke helt det. Kanskje ikke. Nei, ja. Og så, hvis du da gjør sånn... Ah, det ble nesten fint. For jeg kan ikke påstå at det ble sånn kjempefint, men det ble nesten fint. Så vi skjønner jo konseptet. Jeg tror vi bare må, det her er det bare om å gjøre å prøve å feile litt, og se hva man kan få til. Men det er i hvert fall mye forskjellig. Man får også med litt sånne som man kan henge i håret. Ikke sant? Så kan du henge den innpå der da. Før du liksom setter dem sammen. Før du liksom fester den, så kan du få sånne... Den synes jeg, men få sånne ringer i håret. Åh, I don't know. Her er mye man kan gjøre. Men det er bare å prøve seg fram. Som Pia sa, så kan vi godt lage en hårvideo på det her. Når vi liksom har lært oss hvordan vi bruker den. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på. Og tusen takk til modellen vår her som satt og ble tvinnet. Og så ses vi senere. Ha det! Ha det!